Håkon Eiken, du rektor ved Bergen kristne grunnskole. Hva den store forskjellen på det å drive en kristen grunnskole mot en vanlig offentlig skole? Det jo egentlig ganske mange forskjeller. Det viktigste må jo være at vi har et ideologisk grunnlag, og vårt navn jo tydelig hva grunnlaget når vi heter Bergen kristne grunnskole. Så kan ikke folk være i tvil. Det en vesentlig forskjell. Så det jo andre, mer kan vi kalle det trivielle forskjeller da, som økonomi og oppfølging, at du ikke har et stort skolekontor i ryggen. Men det hovedgrunnene. Hovedforskjell det nok først og fremst det ideologiske, at vi kan bekjenne at vi tror på en levende Kristus og har lov å si det. Ellers så skal det i prinsippet ikke være så store forskjeller. Læremessig, undervisningsmessig skal det være likt. Vi har vår egen fagplan i kristendom. I de øvrige fagene følger vi de offentlige fagplanene. Mm. Og du har erfaring fra den offentlige skolen også? Jeg har vært 30 år i Bergen kommune. Først en 15 år som lærer på ungdomsskolen, og senere konsulent i matematikk, og så har jeg vært rektor noen år, og så har jeg jobbet 2 år på Bergen lærerhøgskole, som det der heter. Hvem det som velger en kristen skole i stedet for en offentlig skole? Jeg har sett litt på det. Altså, det en vesentlig forskjell. En offentlig skole, de får tildelt elever, enten de vil eller ikke, og på å si enten de gjør godt eller dårlig arbeid, så får de tildelt. Jeg pleier å si det sånn at en privatskole må gjøre seg fortjent til elevene sine. Vi må vise at vi duger. Og det jo ingen tvil om at de aller fleste foreldre som velger å komme til oss med barnene sine, de har et kristen grunnlag. Uten at jeg har fintelt, så anslår jeg at en gode 10% av våre foreldre, for å si det sånn, ikke har noen fast tilknytning til kristendommen. Det betyr at de ikke går i noen menigheter, men de har ikke noe fiendskap til kristendommen. Men så er det en del foreldre som kommer med barnene sine fordi at barnene ikke har trives på den ordinære skolen som de har gått på. Og så er det jo sånn at hvis ryktet vårt godt, så får vi en del elever. Mm. Og der har du hovedgrunnen til at folk kommer. For mange er dette med disiplin i skolen og så videre, hvordan er det sammenlignet med den offentlige skolen? Vi jo en relativt liten skole. Vi har 212 elever i forhold til mange store skoler, sånn som her i Bergen, der de har 400-500 elever. Mm. Det gjør jo at vi i ledelsen, vi kjenner det enkelte barn. Og vi kjenner de på navn, de fleste av de, og i alle fall så kjenner vi de godt på fjes. Det gjør at vi kan være tett på eleven. Mm. Og vi unngår nok en del disiplinproblemer, det gjør vi nok, men jeg tror at vi avverger de ved væremåten vår. Mm. Jeg tror at i og med at vi så tett på eleven og viser at vi bryr oss. Nå sier jeg ikke at ikke de bryr seg i offentlig skole. Visst bryr de seg. Men jeg tror faktisk at vi bryr oss på en litt annen måte. Vi har en annen dimensjon. Mm. Men det sånn at for å gå på skolen her, så skulle du helst ha hatt en slags tilknytning til menigheten her? Jeg har enda aldri spurt noen foreldre om deres tilknytning. Det kristne budskapet. Aldri. Men jeg har sagt til dem at hvis de synes at det ubekvemt at vi har en kristen målsetning, at vi ber en morgenbønn, at vi tror på en levende Jesus, hvis de synes det ubekvemt, så må ikke de komme med barnene sine her. For da blir det tull, enten for barnene, eller for oss, eller for begge deler. Mm. Men ellers så spør vi aldri om kristen tilhørighet. Det gjør vi ikke. Nei,
akkurat. Men skolen den dekker mer enn bare en menighet, har jeg forstått. Å ja. Vi var nok, før min tid, så var det nok en mye mer tydelig menighetsskole. Nå har vi ifra Kredokirken som eier konsesjonen, da, som jeg kan tenke meg at der har vi ca. 50% av elevene våre. Og så kommer de fra andre samarbeidsmenigheter, eller de kommer fra andre, de kommer fra Statskirken, de kommer fra Indremisjonen. Noen kommer som sagt, altså en ca. 10% kommer uten noe som helst form for tilknytning. Mm. Ja. Noen steder så blir kanskje de kristne skolene, for å bruke et sånt uttrykk da, eller friskoler generelt, brukt som et sted hvor folk med, skal vi si, særlig behov blir i hvert fall foreslått. Har dere merket noe av det? Jeg synes faktisk det er ganske positivt. Hvis de synes og tror at vi er den beste plassen de kan være, hvis de har særlig behov. Og vi har nok en liten overvekt i forhold til offentlig skole av slike elever. Men det ser jeg på som kjempepositivt, for hvis ikke vi skal kunne hjelpe folk med særlig behov, hvem skulle da gjort det? Mm. Mm. Så jeg ser ikke det som noe annet enn en utfordring. Mm. Er det noe elevene her har gått glipp av ved å ikke gå i den offentlige skolen? Eller er det noe de har blitt spart for? Altså, i og med at vi har dårligere økonomi, så er jo vi nødt til å være litt mer bevisst på hva vi bruker pengene våre til. Om det fører til at elevene går glipp av noe, det vet jeg ikke. De skal i alle fall ikke gå glipp av god undervisning. De skal i alle fall ikke gå glipp av godt undervisningsutstyr. Men det kan hende at vi må være litt mer forsiktige med å bruke penger som kunne komme elevene til gode. På en annen side, så er jo jeg overbevist om at lærere som kommer for å jobbe på vår skole, de er innstilt på den rette frekvensen. Og jeg sier om igjen og om igjen og om igjen. Ikke prat så mye i kristendom, men vis kristendom i praksis. Mm. Og det er en målsetning for oss. Og akkurat i inneværende skoleår så har vi et årsmotto som heter «Sammen med Jesus». Og hvis vi klarer å formidle sammen med Jesus, så kan ikke jeg forstå at elevene går glipp av noe. Tvert imot. Aller først navnet ditt? Anita Onen. Og du har valgt å la et av barna dine få begynne på denne skolen her? Ja, det har jeg. Det hadde jeg ingen tvil om, at han skulle begynne her. Mm-hmm. Mm. Og hvorfor gjorde du det? Jeg synes det er veldig viktig for mine barn å få en god kristendomsundervisning. Mm-hmm. Og her vet jeg at de har ikke noe om andre religioner, andre livssyn før de er litt større. Og det tror jeg er veldig viktig å få et veldig solide fundament da. Mm. Ja. Men du har ikke hatt noen betenkeligheter da, som gjør at kanskje de går glipp av noe eller noe sånt som andre får med seg? Nei, det har jeg ikke. Og jeg tenker at det de får igjen er såpass mye større enn det de eventuelt går glipp av. Sånn at jeg hadde ikke noe tvil om at de skulle begynne her. Ja. Hva er ditt inntrykk av kommunikasjon mellom lærere og elever her da? Det er veldig tett kontakt, og hvis det er noe så får jeg beskjed med en gang, og jeg føler meg fri til å kunne gi tilbakemeldinger også, både positivt og negativt. Mm. Og det blir veldig tatt tak i. Så veldig tett oppfølging av eleverne, og det synes jeg er veldig viktig. Ja, men dine naboer har jo ikke sendt barna sine på en skole som dette. Nei, og ofte er argumentet om man skal ha de i den lokale skolen eller ikke. Og mine unger, de leker med ungene i nabolaget, om de ikke går på samme skole. Og nå er det såpass mange skoler rundt at unger i samme nabolag går jo på forskjellige skoler likevel. Så jeg synes at det argumentet egentlig ikke holder. For det du får igjen, det er jo mye mindre klasser i privatskoler og sånn, og den oppfølgingen du får, er absolutt verdt det, altså.